Ja, da vil jeg ønske deg velkommen til dagens vitnesbyrd. Og i dag så skal vi bli bedre kjent med en Kristian. Ja. Hei. Jeg hørte at du blitt kristen. Hvordan skjedde det? Oi, det er en lengre historie. Jeg må si utgangspunktet mitt er at jeg har aldri hatt noe forhold til Gud eller Jesus å gjøre i det hele tatt før jeg møtte han, da, kan du si. Så du var helt vantro? Jeg kan ikke si at jeg var vantro. Jeg har aldri tenkt noe særlig på det i det hele tatt. Så Ja, det har var, ikke vært et tema? det har ikke vært noe ordentlig tema, tror jeg. Så livet mitt bestod egentlig, oppveksten ble mye mobba og plaga og sånn, og følte at jeg alltid har vært utenfor, liksom, i samfunnet, liksom. Gjort mye rart og vært helt, ja. Noen sier at et menneske er et kapittel for seg selv, da. Jeg følte jeg var en hel bok, liksom. Men altså har man endt opp med at jeg rusa meg en del, og det ble mye greier, liksom. Og endte opp med et selvmordsforsøk, og jeg havna i psykiatrien. Men det var liksom gjennom alt dette her jeg begynte å søke en løsning for livet mitt, da, ikke sant? Fordi jeg skjønte jo at dette livet her kan jeg ikke fortsette med. Og etter hvert så kom jeg inn på evangeliesenteret. Så du var inn og ut av helsevesen og institusjoner og psykiatrisk? Ja, psykiatrisk. Jeg var vel 3 år inn og ut, tvangsinnlagt, lengre opphold på psykiatriske avdelinger, da. Fikk du medikamenter? Ja, veldig mye. Antipsykotiske tabletter og antidepressive og tabletter for bivirkningene og tabletter for bivirkningene til bivirkningene og så videre, ikke sant? Det ble sånn svær sånn dosett man får utdelt med tabletter, liksom. Ja. Du hadde et sånt brett, da? Ja, et sånt brett. Ja. Så Men hvordan ble du fri fra det, da? Det har vært en lang prosess, altså. Jeg kom inn på evangeliesenteret i 2003, og kom etter hvert på mitt første evangeliske møte, liksom. Og der sto det en enkel evangeliesentergutt og vittna om livet sitt. Han sa det at Jesus hadde hjulpet ham, og at Jesus lever, og at han kan hjelpe deg. Og der fikk jeg et håp for første gang på mange, mange år om at vet du, det kan gjelde meg også, liksom. Og før det så hadde jeg vært, som sagt, da, på mange institusjoner, og mange svære, kloke ur hadde egentlig bare talt enda mer forbannelser og nederlag over mitt liv. Og de sa, ja, bare du fortsetter å ta medisinene dine, så kan du få en noenlunde ålreit liv, liksom. Og der stod det en enkel fyr som så bare at Jesus lever, liksom. Og det traff meg, og der startet en prosess, da. Så jeg gikk fram og tok imot Jesus, og etter hvert så døpte jeg meg, og ønsket å gå den veien, da. Så i 2005 fikk jeg kastet tablettene og kjente det at Jesus, han har gjenopprettet meg, da. Så han lever. Nå lever du med Gud. Nå lever jeg med Gud, og jeg reiser rundt og forkynner evangeliet, og deler hva Gud legger på hjertet mitt, da. Så det med gjenopprettelse ligger veldig på hjertet mitt også, for det er mange som har det vanskelig rundt omkring, og sånn. Men Jesus, vet du, det er ingenting som er mulig for ham. Du har fått opplevd litt med Gud, og bedt for syke, og det har jeg også, absolutt. Ting har skjedd, Absolutt. Jeg har fått erfare at evangeliet er en Guds kraft til frelse, som det står. Så det er ikke bare tull og tøys når folk blir helbredet, og du ser ikke vitnesbyrd? Nei. Da hadde ikke jeg sittet her i dag. Altså hvis Gud bare hadde vært en sånn religiøs teori, så hadde jeg fortsatt vært på psykiatrisk avdeling, liksom. Så nei, det er ikke noe tvil, altså. Så det med kristendom, det med evangeliet, det er et personlig forhold til Gud, da? Ja, kan du si? Det er jo det handler om alt sammen. Gud ønsker å ha kontakt med oss. Han ønsker å være vennen vår, da. Han er ikke bare han der sinna fyr langt opp i aksen en plass, liksom. Han ønsker å ha en relasjon med oss, liksom. Veldig sterkt. Har du et favoritt-bibelvers? Det må være Johannes 8,36. Der står det der, den sønnen får frigjort, den blir virkelig fri, så det er herlig. Det handler om at når man gir livet sitt til Jesus, så starter en prosess på innsida di.
hvor du på en måte litt etter litt blir likedannet hans bilde, som det står en plass. Og da kjenner du at du blir bare friere og friere. Ja. Vi snakker ikke om en frihet som den verden gir, liksom, men det er noe helt annet. Noe mye sterkere, noe renere, noe herligere. Det er fantastisk. Men hva vil du si til dem som kanskje tenker at nei, det her med Jesus og det her er bare tull? Ja. Hva vil du si til dem? Jeg vil bare si at Jesus elsker deg. Altså. Jesus har en plan for ditt liv. Og det står i Bibelen, smak og kjenn at Herren er god. Og han ønsker å være sammen med deg, og han ønsker å la deg få oppleve ham. Fordi Bibelen er ikke bare så trykksverte, liksom. Du skal få erfare det at hvis du gir et bitte lite rom i hjertet ditt til han, så skal du få oppleve det at han møter deg der du er, og han ønsker å gjennomsyre deg fullt ut. Halleluja, med det livet han har for deg. Så bare prøv, smak og kjenn, så skal du få erfare det. Ja, takk for at du var frimodig og stilte opp for vitnesbyrdet. Så vil jeg takke deg for at du tok deg tid til å høre på vitnesbyrdet. Og Gud velsigne dere alle sammen.